hei, hei. Oh, så vi her igjen da, dere. Teaterlaget Knivdalen Unge Frilynte. Nei, bare si, bare si. Etter utallige oppfordringer så har vi i år funnet ut at vi skal sette opp et skikkelig stykke. Annie, tekst og regi. Det meg, det. Men så har vi nå fått hjelp av en såkalt showdoktor. Jeg vet ikke helt hva det men han skal liksom passe på å se, kanskje gi oss noen tilbakemeldinger. Og han må gjerne være kritisk, altså. Det jeg ikke redd for. Ta godt imot Anders Simonsen! Takk, takk. Takk. Hei, hei, hei. Sett deg nå ned, jeg ordner litt. Nå heter jeg egentlig Simon, da, men det, det greit. Skal vi se. En liten kopp kaffe hadde smakt før vi begynner. Nei takk, bare sett i gang du. Det evergud, og så den utrakta. Ok, så får jeg noe, takk. Vær så god. Nå tenkte jeg, mens du sitter her og koser deg, en kakebit hadde smakt. Nei, det skal jeg ikke ha. Det januar, og jeg må passe litt på linjene. Nei, du jo så skrinn. Det bare sangstemmen og kneskåler på deg, gutten min. Ja, okay. Og så har jeg bakt den selv, altså. Og så må jeg jo si, når den kommer opp i året, vet du, skal han passe seg for trekken. Det godt å kunne sitte sånn. Vet du hva, Sondre, du burde å glede deg, altså. De så flinke. Bare sett i gang, du. Ja, da setter vi i gang. Da det fortellerien! Gerd! Ja, nei. Det nok de premierenervene. Bare vent litt, da. Hva det? Jeg tør ikke gå ut på. Jo, kom igjen nå, da. Ja, men du sa ikke du skulle komme av folk. Ja, men nå hun her. Ta denne lille vivalen, altså. Sånn, ja. Vet du hva, dette tantungen min, dette her. Reine naturtalentet, Sverre. Kom igjen. Det var på innmær lenge siden at Annie var på 30-tallet. Fortellingen var fra 30-tallet. Ja, og så hadde jeg ikke noen foreldre, og så bodde jeg sammen med andre unger i svært digert hus. Og der var også et lausdyr som hadde løpet i sammen med heksa Hennigen. Du, hva er løpetid for noe? Ja, det den tiden du bruker på å løpe, det gutten min. Ja, kan jeg gå om, for jeg må innvare på do? Ja, jeg selvfølgelig går. Oi. Det skiftet i baggen bort ved kåpa mi. Å ja. Ja. Lausdyr inn! Nei, men Kåre Robert, hvordan det du ser ut da? Mamma sa det var ikke flere bikkjer igjen på butikken. Nei. Så du ble rev da? Ja. Ja. Men hva sier reven da? Takk, fru Hansen. Du synger kjempeflott, men det datteren din jeg ville hørt her, da. Jeg vet ikke hva du prater om. Vi har vært oppe hele natten og øvd. Lange dager, lange netter. Jeg aksepterer rett og slett ikke at du sitter der og nesavis med meg. Men det greit. Nå trekker vi oss. Fra den her teatertruppen. Nei, men fru Hansen. Åh, jeg har en sånn indre uro i meg. Og du, Gerd? Ja? Kaffen din sur. Ja? Da, du da! Dreg til de øynene dine, du. Ser at du slever etter dotteren min. Fy, grisen. Fysj og skammer seg. Er det kjøttkjøpet? Kjøttkjøpet? Åh, jeg sliter med den dialekten. Min ikke sur, altså. Hva? Hvor det for bedriten, ungene? Hva?
Stig Holmen, du jo full, jo. Ja, jeg det på filmen, jeg har sett det mange ganger. Unnskyld meg, det Miss Hannigan? Ja, det ikke fint? Kan jeg gå nå? Ja, hvor skal du da? Hjem. Ja, vi går videre, vi går til den scenen hvor Annie kommer tilbake til det herskapshuset. Åh, den fin, Sigfrid! Åh, den... Fortell deg, nå kan du glede deg! Åh... Og nå endelig Annie finner faren sin, og det han heter Jugern Starbucks, og han innmari glad i gamle biler og kaffe. Og så bor de med svært digert slott, og så banker de på døra, og så kommer det noen. Kom inn! Hei, at vi foreldre til Annie. Ja, hun datteren vår, Kors på halsen. Kan dere bevise dette? Ja, vi ga henne et smykke når hun var baby. Og vi skrev et brev med løkkeskrift. Å, den satt jo som en kule. Fantastisk. Annie! Å Gud, vi har jo ikke noe Annie. Ja, det har dik. Jeg glemte tilfeldigvis kåpa mi i garderoben. Så hørte jeg at rykte inn den stand-in. Flaks for dikken at jeg kan den rolla. Ups. Ja, det dette jeg pratet om. Fast fine strutteputta. Ja. Jeg vil være hos deg, far! Stopp, stopp, alle ut! Vet du hva, Gerd? Vi skal ha en lang snakk på bakrommet. Jeg tror han ble overbegeistret, jeg. Ja, men så dere ikke hvordan det gnist?